gå hjem fra skole og få uddannelse hurtigst muligt, senest på fredag. Men jeg går ud fra, at det er For skolaverkje har vi avgjort at fra hakre lestre til min nam og ned til folkeskola leta vi atter. Det ringer vi samfunnet nye vegna koronavær, og man føler seg så erbyrden for ødelen, og bare halda seg inn i Atlantia, omgang utrått, viner, og bare være sammen med husen. Da går vi samfunnet nye vegna koronavær, at alt var lika stressende som vanligt, og man kommer lære seg sjåen bedre kjenne og lære nye ting. Da i samfunnet lukka i nye vegna korona, brøtte som en gjeranstær. Ferier, konserter og idrotter alt var stryka. Ta i samfellet lukka i nyer, ble vi mer takksom for alt det jeg tok for givet og gjeranstenen utan korona. Jeg har eisende mer tydelig med sjålvan, og at gjøre ting jeg er interessert i. Da ringer vi koronavær, at det slipper ikke å være sammen med vinen som vant. Og ting som jeg elsker å gjøre, som til dømes hiphop, var ødelig avlyst av korona. Ta gode vi koronavær, at jeg var nekk mer ute og spalte og tjekkturer. Jeg var også nekk mer sammen med familiene og tjettene til meg. Og vi tar til helst ikke lykke nok skål ting for det som vant. Alltid et ringt ting ved korona hele tiden var overvisst om framtiden. Skal jeg si til hjemme i tverrvigra til at 20 år er godt vi at samfunnet lukker nye helt evig at jeg fikk avbjørn i kreative mørk. Jeg les, skriver jeg, tekner jeg og maler jeg som ångan du fyr. Dette virker jeg som et slag terapi og iva som og til tøyer åtrykket tøyen som du korona.